morning på Minnenes kafé. Kjøp deg en cola, ta en stol og sitt ned i nostalgiens lune fang. Der strømmer det på gamle minner og navn. Og Carol kan vekke minner igjen der. Da jeg meg, det var det jente som vi hadde så kjær. For det var lange tur og lange tender. This Mr. Postman returned to sender. God og gamle 60-talsmusik. Når jeg kan se i perspektiv tilbake på de beste år av mitt liv, var vi en glad og sorgløs gjeng som rota med vers, men var bra på refreng. Ok, kan vekke minner igjen der. Da jeg meg, det var det jente som vi hadde så kjær. For det var lange tur og lange tender. This Mr. Postman returned to sender. God og gammel 60-talsmusik. Kennedy og Monroe, det var manges idea. She loves you, yeah, helt genial. Fenomenal. Oh, Carol, kan vekke minner igjen av meg. Da jeg meg, det var en jente som vi hadde så kjær. For det var love me do, oh love me tender. This Mr. Postman returned to sender. Who are gonna 60,000 music. For det var love me do, oh love me tender. This Mr. Postman returned to sender. Who are gonna 60,000 music.